Wilbur Smith, Elefantenes sang. Oversatt av Henning Kolstad. Til min kone og kjæreste venn, Danielle Antoinette. Det var et vindusløst hus med halmtak. Daniel Armstrong hadde egenhendig bygget det av sandsteinsblokker for nesten 10 år siden, den gangen han var underordnet viltvokter i nasjonalparkens administrasjon. Siden var huset blitt til et veritabelt skattkammer. Johnny Nsu stakk nøkkelen i den kraftige hengelåsen og åpnet dobbeltdøren av grovskåren teak. Johnny var sjefsviltvokter i Chiveve nasjonalpark. I gamle dager hadde han vært Daniels sporfinner og våpendrager, en gløgg, ung matabele som Daniel i lyset fra 1000 leirbål hadde lært å lese og skrive og snakke flytende engelsk.